Har du prøvd å ta bussen med tre barn og fem handleposer? Alle i min familie stemmer forskjellig, selv om noen av oss stemmer bedre enn andre. Jeg har en jente på 3 år, og så kommer det til, vi tror det er en jente også. Jeg har 2. Jeg synes allerede det er veldig mange barn. For meg personlig å holde styr på. Jeg har 2 barn. Det er vi veldig enige om, jeg og kona, om at det holder. Da går jeg i gang. Okay. Er det lurt å få kids når jorda skal gå under? Men jorda skal jo ikke gå under. Jeg synes det er gøy med dommedagsprofeter, men jeg tror ikke på dem. Og ja, er det lurt? Altså, jeg gjør det jo fordi at det er jo noe av det som er vakkert med hver menneske. Og jeg hadde lyst på barn, ikke alle har det. Jeg tror ting kommer til å endre seg, og derfor er det veldig viktig å få barn. For er det en måte en kan endre verden på, så er det gjennom nye generasjoner. That's the circle of life, på en måte. Altså, man vet jo ikke hvilke kids man får, og man skal jo ikke få kids berettiget på at de kanskje en eller annen gang kan løse en eller annen verdenskrise, men hvem vet, kanskje de gjør det. Er det lett å være en miljøvennlig forelder? Den største utfordringen med det er det at hvis du allerede sover dårlig, du spiser dårlig, det er små tyranner som på en måte bestemmer ting og kjører på og driter i hva din intensjon er, så er det ganske overveldende å bare komme på alle de tingene som du hadde lyst til å gjøre, som når du bare hadde ungen inn i magen. Det er lett hvis du tar noen grunnleggende valg og har på en måte et oppsett som du kan være miljøvennlig innenfor. Altså, jeg er litt heldig fordi at jeg bor ganske sentrumsnært, så jeg kan sykle eller ta kollektivtransport og sånn. Men det er nok ikke lett for alle sammen. Men en ting som har hjulpet, er det å ikke se på det som en sånn kjempegigantisk oppgave, selv om det føles sånn ut. Men å ta for eksempel et rom av gangen, det har vi testet. Så vi begynner på badet. Ok, hvilke ting kan vi gjøre på badet som gjør det litt mer miljøvennlig? Fordi alle de andre tingene som kanskje ikke er miljøvennlige, de er ofte litt lettere tilgjengelig. Så jeg mener jo at det er en ganske viktig oppgave for et parti i vår tid da, å sørge for at det blir lettere å velge miljøvennlig. Tar du deg tid til å fikse alt som blir ødelagt, eller kjøper du nye ting når de går i stykket? Her har jeg et hemmelig triks, eller det er ikke hemmelig da, det hemmelige trikset heter mormor. Så det, det er et tips til deg. Finn deg noen som har litt mer tid. Ja, hjemme hos oss går det sport i å fikse ting. Vi har mange hauger egentlig, kanskje iblant hele skap med ting som er sånn, dette skal vi fikse en vakker dag. Og så er det litt sånn fikse-show. En annen gang på videregående så begynte jeg der med å sy. Men det blir ikke så pent, men jeg får liksom reparert en tights. Og da må du jo ikke kjøpe nytt heller, du kan jo kjøpe nytt brukt hvis det ikke lar seg reparere eller du ikke har tid til det. Kommer du aldri til å ta med familien til Syden? Nei, jeg kommer ikke til å ta med ungene på chartertur med fly til Syden. Men jeg kommer til å ta med ungene til Syden hvis det går tog dit, eller andre miljøvennlige alternativer. Syden er veldig bredt begrep først av alt. Altså, det må være strender, og så må det være litt sånn rar mat, og noen har kledd seg ut som Mickey Mouse eller Donald. Jo, det kan jo godt hende at jeg gjør. Men det er jo også noe som er i endring. Jeg tror liksom vi, sånn som vi familien vår er i dag, så tror jeg vi har minst like lyst til å ta med opp i fjellet og lage sånne fine opplevelser sammen i naturen. Men helt sikkert også noen gode, varme ferier. Jeg har tatt med familien min på ferie, det har jeg. Men jeg prøver å finne måter som er litt mer miljøvennlig å reise på. Og hvis vi tar fly, at vi er der mer enn en helgetur. Da kanskje kan man reise litt annerledes enn det jeg gjorde på 90-tallet. Reise med tog for eksempel, i stedet for fly. Så da trenger vi raskere tog. Derfor må man stemme grønt. Hva kan vi gjøre med tidsklemma, sånn at ikke alle sammen må kjøre til barnehagen? Akkurat det problemet har vi løst med at vi bor nesten vegg i vegg med barnehagen. Så vi går til barnehagen. Ja, det finnes heldigvis ting en kan gjøre. Det ene er jo å ta vare på de mange små regionale, lokale barnehagene, sånn at det ikke er så langt å kjøre. Sånn som jeg bor da, så er det ganske vanlig egentlig å levere ungene med sykkel, så da er det veldig viktig at sykkelveiene er trygg. Vi kan se på kortere arbeidsdager, og det er kanskje akkurat det som skal tas ut av tidsklemmer. Vi jobber litt mindre, klarer oss med litt mindre.
Hvordan kan man snakke med familien om klimakrisa? Ja, det synes jeg vanskelig, fordi jeg har veldig tro på positiv retorikk. Da. At vi ser på hva vi kan gjøre, hvilken forskjell vi kan gjøre, og hvordan våre valg kan ha store konsekvenser, og hvordan vi kan gjøre en forskjell. Og det, med små barn så er jeg opptatt av at vi skal ha et positivt perspektiv på de tingene. Ofte så synes jeg egentlig at barn intuitivt er litt flinkere enn oss voksne til å skjønne hvorfor vi skal passe på jorda og dyra og menneskene. Og så kan det jo være vanskelig å snakke med barn om klimakrisa, for det er jo et voldsomt alvor. Jeg tror det er viktig å fortelle barn at klimaendringene kommer jo på grunn av menneskene og hvordan vi har levd og hvordan vi har produsert alle tingene vi har i hverdagen. Og derfor er det også menneskene som kan endre det. Og det kommer til å være veldig viktig for alle samfunn i verden de neste årene. Har vi ødelagt for barna våre, eller er det fortsatt håp? Det er alltid håp. Vel, vi har det jo veldig travelt. Klimaendringene er her allerede. Ekstremværet er her. Det fører til at masse mennesker må reise på flukt. Allerede i Norge også har det begynt å få ganske store konsekvenser. Ja, vi har ødelagt for barna allerede, og det synes jeg vår generasjon, og kanskje spesielt den som kom før oss, skal ta inn over seg. Men det er jo mennesker som har skapt klimaendringene, så det er mennesker også som kan være med å hindre dem. Vi kan fortsatt hindre den store, litt uoverskuelige krisen. Men det finnes fremdeles håp. Og det er en av de tingene som jeg gleder meg til, det er å bli gammel, se den neste generasjonen bare skifte gir, komme i gang med det grønne skiftet og få ting mer i balanse. Da skal jeg sitte som en gammel krok under epletreet mitt i Sigrud og være glad for at jeg var med på å dra dette i rett retning. Noen ting tipper jeg vi har ødelagt, men heldigvis er barna våre smarte, så kanskje de finner på en løsning vi ikke har tenkt på før. Så jeg mener det fortsatt er håp, og det er jo derfor jeg også er i politikken. Og du kan bidra ved å stemme grønt, sånn at Miljøpartiet De Grønne blir stor og sterk på Stortinget. Ja, det var det. Sånn, da er vi all good.